Jeg heter Atle og flyttet i fosterhjem sammen med broren min. Da var jeg 4 og han var 5 år eldre. Det var kjempeviktig for meg å ha broren min med meg, med tanke på at det var en trygghet i seg selv. Vi hadde jo opplevd ting sammen fra før, og du kom jo inn i et hjem som var ukjent. Så jeg tror med tanke på at vi flyttet sammen i fosterhjem, ga oss den søskenrelasjonen som alle andre søsken har. Nå er dette bare et hus, men med søsken og fosterforeldre så kan dette bli et hjem.